Hei og velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Jannike, og i dag skal du få møte Trude Dypendal. Etter 16 år på skilandslaget, 7 verdenscupseire, 9 internasjonale mesterskapsmedaljer med VM-gull på topp, har Trude i 20 år jobbet nå som kurs- og foredragsholder og coach. Nå hun også masterklasslærer i Wisdom from North medlemskap, der hun holder klassen How to access your divine feminine force and create a balanced life. La oss møte Trude. Hei Trude, velkommen skal du være. Takk skal du ha, Jannike. Du har laget en fantastisk masterklasse til medlemskapet. Vi skal snakke litt om feminin kraft i dag, og maskulin kraft, hva det egentlig for noe, hva vi mener med disse kreftene og energiene, og hvorfor det viktig å balansere de og også åpne opp for den feminine kraften. Men før vi gjør det, så hadde jeg lyst til å spørre deg litt om din reise. For de fleste kjenner jo deg som langrennsløper, world champion, på et veldig høyt nivå. Du har vunnet utrolig mange medaljer, og veldig mange kjenner deg som denne sportsatleten. Da. Og i dag så gjør du noe helt annet. Du en slags spirituell guide, lærer, transformasjonslærer. Kan ikke du fortelle oss litt om denne reisen din? Ja, livet langt og spennende. Det helt sikkert. Jeg tenker at jeg har vært så heldig at jeg fikk lov til å beholde kontakten med mye av dette som vi mennesker fra vi blir født, en naturlig kraft vi har med oss. Den var jeg heldig og fikk beholde kontakten med opp igjennom, fordi jeg valgte langrenn som en av mine store sysler. Og det var selvfølgelig ikke tilfeldig. Det trakk meg jo til seg. I en kombinasjon av alt det langrenn ikke minst veldig mye tid ute i naturen, veldig mye tid egentlig alene, fordi man jo ikke en håndballspiller i en håndballhall, eller må forholde seg til masse der ute. Det veldig mye tid innover for alt fra teknikk, kjenne flyten, koble seg til terrenget. Så det jo hvor mange tusen timer med bevegelsesmeditasjon har ikke jeg gjort, for å si det sånn. Så opp igjennom det som ble faktisk halvparten av livet mitt, da jeg ga meg med toppidretten og langrenn da jeg var 32 år gammel, så hadde jeg vært på landslaget i 16 år, altså halve livet mitt. Så det å vokse inn i et voksenliv, bli voksen der, det er klart det har bydd på veldig, veldig mange erfaringer, som alle gode, selv om mange har vært noen turer ned i bøtta. Og det ikke minst det jeg opplevde da jeg bestemte meg for å bli verdensmester til neste VM, og det var da om små 2 år. Da hadde jeg allerede vunnet min første World Cup-seier, jeg hadde et OL-sølv i stafett, så fikk jeg en nedtursesong, og så tenkte jeg, dette kjiperen. Ikke fordi jeg ikke vant og ble liksom, kul, liksom, men fordi det var så mye slit, det var så mye kav. Så jeg bestemte meg for at dette må jeg enten gjøre, liksom, enten så må dette bli gøy igjen, sånn skikkelig herlig, eller så blir det studier. Så kort sagt, bestemmelsen min ble å fortsette å satse, og jeg bestemte meg for å bli verdensmester. Og det som skjedde da, det tok mange år før jeg klarte å bli bevisst hva var, men det var at jeg kom inn i det mange kaller en høyere bevissthetstilstand, som mange kjenner igjen i begrepet flow, som noe annet med å være fort og gærent, og businessen går kjempebra, liksom, det en hyggelig flow det, men dette en veldig sterk kobling innover, som hjalp meg desidert til faktisk å bli verdensmester. Så komboen av hva jeg gjorde, og den indre guidingen jeg fikk, alt som skjedde, som jeg ikke skjønte plukk av, det har kort sagt vært reisen min etterpå, da, finne ut hva i all verden var dette for noe. Og ta det fram til min egen bevissthet. Så det har vært mye av min reise siden jeg la opp for 23 år siden. Og var dette noe som plutselig begynte å skje, eller er dette noe du har hatt med deg, fordi kanskje du har vært i så kontakt med naturen når du har trent, så har det vært der hele tiden. Jeg litt sånn nysgjerrig på om dette plutselig
oppsto, eller om det har vært der egentlig hele tiden, og så nå begynte du å anerkjenne den kontakten innover da, eller kontakten med guidene dine? Jeg har nok, jeg tenkte jo ikke på guider den gang jeg satset eller noe sånt, det var ikke begreper jeg hadde. Og hva det som egentlig kommer, hva som egentlig hjelper oss på veien, det jo spennende temaer. Men jeg har nok alltid hatt det med meg uten at jeg var bevisst det, og det jo det nydelige når vi en eksistens og bare så får det lov til å utfolde seg og komme ut. Så jeg, fra jeg var liten, så har jeg jo mange situasjoner hvor jeg har nok sittet og vært til stede sånn sterkt i meg selv, uten at jeg tenkte at det var det jeg gjorde. Men det nok en av grunnene også til at langrenn trakk sånn veldig i meg. At jeg, der kunne jeg få være meg, og masse av det som viktig for meg da. Å være menneske, måten å leve på. Og du hadde også en spennende, mystisk drøm. Har du lyst til å dele om denne? Jeg vet at den drømmen, den var på nettopp i dette tidspunktet, rett før, tror jeg, verdensmesterskapet. Så fikk du en visjon, altså det virket som du fikk en beskjed da, fra guider eller oven, eller hva vi skal kalle det. Har du lyst til å dele det? Ja, jeg kan gjøre det som et eksempel på hva som kan foregå fra innsiden. Jeg har alltid fått masse drømmer til meg, som forteller meg ting. Og det klart, når jeg var mindre, så ja, noen veldig klare da, uten at jeg nødvendigvis skjønte det. Men opp igjennom litt mer voksenlivet, så har det vært en gedigen guiding for meg. Og enten det har gått bra, og jeg har bare fått bekreftelser, eller fått beskjed om noe jeg skal være litt oppmerksom på, så det fortsetter å gå bra. Eller denne historien som du refererer til, som jeg sier, jeg hadde ikke vært verdensmester uten denne dype indre koblingen, hvor ting kommer innifra, og alt som der. Jeg var i deep shit, skikkelig deep shit, noen få uker før VM. Og da hadde jo det vært en mellomsesong før, hvor jeg smakka til og ble nummer 3 totalt i verdenscupen. Jeg vant flere verdenscuper enn. Så mitt mål, på en måte, nivået mitt var allerede, ble veldig fort etablert fra jeg bestemte meg, så var jeg allerede neste sesong, denne mellomsesongen der. Så ting gikk i en fantastisk flyt. Og den var jo bare nydelig å være i denne tilstanden, så det var jo bare å fortsette å være der. Og VM nærmet seg, og så kom jeg inn i en veldig krevende personlig hendelse, som vi kan hoppe over akkurat nå, fordi til poenget, det at jeg mistet hele kontakten med dette indre. Jeg var kjempefortvilet, jeg var redd, jeg var jo en kjent person i Norge allerede da, og mediene liker jo å grafse i både opptur og nedturer, så følte meg veldig sårbar, for jeg var redd for at medier skulle få tak i dette her. Så det var et ganske stort følelsesmessig kaos inni meg da. Og jeg kom hjem fra et verdenscuprenn i St. Petersburg, nei, Minsk faktisk, i tidlig januar, og VM jo i midten av februar. Så det ikke så mange ukene til VM, og jeg har vært fra rundt juletider, så har jeg vært helt ute av kraften min, kontakten, fortvilet, jeg lav, jeg har ikke punchen, kraften, troa, det borte. Og jeg kom hjem fra en 30 kilometer i Russland som jeg har brutt, og riktig nok på grunn av glatte ski, men skia stemte ikke, og jenta stemte ikke. Så jeg kom hjem og helt fortvilet. Hvor veien ut av dette? Jeg følte meg i en desidert blindvei. Hadde aldri vært i en sånn situasjon før. Og det var 5-6 uker til 5 uker til VM. Så jeg legger meg med en greie. Hva skjer, og hva veien ut av dette? Min sterke fortvilelse. Og tidlig neste morgen så har jeg en drøm. Når jeg har så sterke drømmer som dette, så kaller jeg det visjoner, for jeg opplever det.
og da tipper det over I en type visjon for meg. I denne drømmen så står jeg i et rom som helt, veggen der inne på nesa mi, og den her, og det helt mørkt. Det helt dødt. Og der står jeg bare. Jeg aner ikke hvordan jeg skal komme ut av dette. Det er jo ikke noe dørhåndtak, det ingenting her. Og jeg kjenner på hvor forferdelig det å stå her, og være så låst. Og så hører jeg en stemme som sier, du skal få hjelp til. Du får hjelp til å åpne denne døren. Da får jeg helt sånn chills igjen. Og så, ok, og så rett etter den meldingen jeg gitt, så jeg plutselig ute I et litt større rom. Nå liksom veggen her på meg. Det litt grann mer avstand. Det litt lysere. Men fortsatt dunkelt og sånn. Og jeg står, og nå ser jeg jo at det en dør foran meg, men den har ikke noe dørhåndtak. Så igjen så sånn, ok, her jeg. Hva nå? Og så hører jeg igjen stemmen som sier at denne døren må du ville åpne. Ok. Og når den meldingen gitt, plutselig så står jeg ute I en portal hvor jeg ser bare masse så skarp lys der ute. Og jeg står I denne portalen, og så ser jeg da en mannsskikkelse som står på høyre side, rett utenfor den portalen. Lyst, krøllte hår og de blåeste øynene, og han bare, ja, det lyser av han. Og så ser jeg ut, og så ser jeg sånne hvite, store jorder. Og det gnistrende som snøen kan være med diamantgnistring når solen bare stråler inn. Så der står jeg og ser på dette, og så ser jeg på han. Og så sier han, this is all for you to enjoy. Han snakket engelsk. This is all for you to enjoy. Og slår ut med armen sin. Og så sånn, really? Yes, sier han. Han bare sånn. Mm. Og sekunden etterpå, så jeg på ski. Jeg på vei ned disse bakkene, bortover. Jeg på vei opp på bakkene. I sittestilling. I hockey. Jeg sitter nede som du sitter utenfor bakkene. Også oppe på bakkene. Og jeg farer over disse viddene med en euforisk følelse som var helt, helt ubeskrivelig. Så våkner jeg opp og memorerer denne filmen. Og så sånn, what? Hva I all verden? Og jeg skjønte ikke hva den skulle bety. Men I det har memorert den og gått gjennom den et par-tre ganger, for det viktig for meg at jeg fort går gjennom og memorerer det, så jeg har med meg alle scenene. Og I det jeg akkurat har kommet gjennom, liksom, der sitter filmen også mer I dagbevisstheten min, da. Så ringer telefonen. Den gang gikk vi ut I stua for å ta telefonen på, med ledning. Så jeg gikk ut og tok den, og det var min trener, klubbtreneren min, som sier at... han var helt fra seg, fordi at han angret på at han hadde sendt meg til Russland. Jeg skulle ikke ha reist, jeg var ikke klar for å reise om alt dette det har vært gjennom. Og, han sa, jeg lovet deg å liksom holde helt kjeft om det du har vært gjennom. Men jeg klarte ikke, for jeg har vært så redd. Så han sier, jeg har delt det med, så forteller han navnet på en venninne av meg. Så han sa, beklager, jeg brøt løftet mitt, men jeg har delt det med henne. Og jeg blir sånn, det delt med noen? Men så sier han, hun skjønner fullstendig at dette krevende for deg, og du kan ringe når som helst på døgnet hvis du trenger å prate. Og da skjønte jeg jo at det var det første rommet drømmen, stemmen hadde sagt, du får hjelp til å åpne denne døren. Så der smalt den inn med en gang. Og det var riktig, så det neste nivået jeg fikk beskjed om, som var helt avgjørende for å klare å vinne VM. Den praten gjorde at jeg fikk ut følelser, alt det innestengte, som jo bare legger lokk på all kraften vår, og som gjør oss enda mer redde og usikre. Jeg mistet kontakten med hjertet mitt, og med den kontakten som vi har til indre guiding. Dette visste jeg ikke da. Jeg bare levde gjennom det. Men jeg kjente jo en lettelse, og det neste, at jeg måtte... bruke, det neste døren måtte jeg ville åpne.
det handler mye om mentalkraften. Nå ble hjertekraften åpnet igjen og kontakten. Og så måtte jeg ville. Jeg måtte ville gå videre og ikke bli hengende i det gamle. Jeg måtte ville fortsette å gjøre jobben. Sånn som jeg virkelig trengte. Og det betyr virkelig også ikke henge det som hadde vært. Jeg tok en runde med meg selv også på det i løpet av de par neste dagene og kjente yes, yes. Selvfølgelig i sammenheng med å få ut dette som vonde som lå der. Og så er trikket da. Altså, og så hadde jeg jo sett at dette kom til å gå kjempebra. Og den euforien. Og jeg bare visste at dette kommer til å gå knallbra. Tenkte ikke at VM-gull er i lomma. Men jeg var tilbake på track i tro og tillit. Og visste at jeg fortsatt har alle muligheter. Men det er en morsom trikk på dette her da, som jeg ikke var klar over før og for noen år siden faktisk. Som handler om å skape bevisst. Og så sterk er altså den hjelpen vi kan få. Jeg sier det indre støtteapparatet. Det er, hvis noen har sett de norske smøretrailerne, for å si det sånn, når skilandslaget er ute og det smøres gode ski til det norske landslaget, så er det en gedigen trailer, og det er på rekke og rad der inne, og masse smører. Og det er line up. Det indre støtteapparatet er 1000 ganger. For det de gjorde med meg i den visjonen, der jeg var langt nede, og alt er energier og frekvenser. Jeg var lei meg, jeg var redd, usikker, hadde mistet tro på meg selv. Alt dette er lave frekvenser. Vi har jo kjent på hvordan det er å være der. Det er ganske lave. Vinner ikke VM av det, vet du. Du kan ikke liksom, jeg vil vinne VM, og så er jeg egentlig kjempelei meg. Det går ikke. For det, vi må være der energetisk for å skape det vi virkelig vil. Så det de gjorde, det var at de satte meg, de pinna meg inn på skikkelig høye frekvenser. Både ved synet og den euforien jeg kjente. Så ble cellene mine faktisk satt på den høye frekvensen som jeg måtte være på for å vinne VM. Som jeg i stor grad også hadde vært på, men den ble faktisk tunet opp enda mer. Så det var både her det emosjonelle jeg måtte ha med meg, det var min egen mentalkraft. Jeg måtte ta ansvar for fortsatt å gjøre alt jeg skulle, og styre det riktig og ikke dra av gård underveis, som jeg jo har gått rent i. Og i tillegg så var det energetiske med meg. Fantastisk historie. Ja, det var, og det er jo da jeg sier, vi har jo en mening med livet vårt. Og det var en mening at jeg skulle bli verdensmester på ski. Ja, det virker jo sånn, fordi du fikk så mye hjelp, og jeg kan jo tenke meg at det er mange som føler, men hvordan kan jeg få hjelp, ikke sant? Hvordan kan jeg ha en sånn drøm, eller få en klar beskjed? Vi alle opplever jo vårt eget drama, vi alle opplever mye vondt, og noen får mer støtte fra den andre siden, eller har en lettere tilgang da. Til den andre siden, tror jeg. Jeg tror vi alle får støtte, men samtidig så har kanskje noen utviklet en mer evne til å lytte og ta imot. Og du jobber jo med dette her i dag, hjelper folk å virkelig balansere sine liv, komme i kontakt med maskulin og feminin kraft, og også nå den feminine kraften. Men kan du si noe om hvordan vi kan åpne opp for denne indre veiledningen, da? Ja. Det er, du var innom veldig mange viktige temaer i det du sa der, Janneke. Og det er klart vi er satt opp litt forskjellige som mennesker, men vi er alle født med denne kontakten. Og til og med heller enn å si at få hjelp fra andre siden, selv det blir litt sånn at vi distanserer oss fra det, at det er noe annet enn oss. Ja, det er mange hjelpere på den andre siden, men først og fremst så er du et multidimensionalt menneske. Så bare ved å være deg og være i deg, så har du alt i deg av det du trenger, og det er gjennom deg og i deg du får guidingen. Sånn at det er egentlig det første steget. Sånn at vi ikke igjen fremmedgjør det og gjør det. Vi har det i oss. Og så er det litt som at vi kan selvfølgelig ta en telefon til mange. Men jeg kan også snakke med meg selv. Så dette handler om å opprette kontakt med deg selv, først og fremst. Og det er i en stor grad ved å stenge av
stenge av omverden, og hvordan denne tsunamien fra omverden innover oss, det egentlig det første og enkleste steget. For det umulig, du får antageligvis mange beskjeder og mange meldinger, men det ingen hjemme, for du der ute. Så det handler om liksom å rykke tilbake og komme inn i kroppen din, og komme hjem i deg selv, og sånn at du og koble opp, roe hjernekraften, mentalkraften, tankene og alt, og ikke minst fokus utover. Roe det og koble deg innover til hjertekraften, og det kan bli sånn hjertekraften. Ja, det handler om å, hvis du roer tanker og begynner å koble opp sanseapparatet, kjenne, føle, så du allerede i gang med å koble deg inn i hjertet og hjertekraften. La oss nå snakke litt om den feminine kraften egentlig, som du har en masterklasse om. Fordi jeg opplever og tror at vi nå lever i en tid hvor vi nettopp skal åpne opp mer for den feminine kraften. Det jo mange som tenker på Maria Magdalena, at hun var en som brakte mye av den feminine kraften mer til verden. Da. Fordi vi har vært styrt av patriarkatet så lenge. Kan vi først definere, hva feminin og maskulin kraft? I hvert fall fra ditt perspektiv da. Ja, vi kan si det enkelt, for det mange spennende temaer som vi kan gå innom her. Vi går dypere inn i det i masterklassen. Men for å si det enkelt, så den, som du sier, den kraften som mest dominant i dag, dette maskuline, det jo gjørekraften. Gjøre, stå på, utholde, klare, orke, kjempe, slåss, mentalkraft. Og det er jo det dominerende hvis vi ser oss rundt i verden, og kanskje til og med på eget liv. For de fleste så dette denne travle hverdagen. Mens yin-kraften, den feminine kraften, den er den værekraften. Den handler om å sanse, kjenne, føle, nære. Roe ned. Og når det ubalanse her, så blir det jo ubalanse inni oss. Det blir ubalanse i livene våre. Det blir ubalanse i relasjonene våre. Så det bringer oss litt på bærtur da. Og det spørsmålet hvordan få mer kontakt med denne indre guidingen. Det jo ved å bringe inn denne feminine kraften. Og ja, så det det som nøkkelen. Altså for å få kontakt, så handler det om den feminine kraften? Det handler om å bringe inn den feminine kraften i eget liv igjen. Og alt det den står for, og som både hva vi gjør, eller altså sånn, hvordan ser det ut da når vi gjør den feminine kraften? Hva vi da? Jo, da roer vi oss ned, vi lander inn, vi kobler opp sanseapparatet, vi begynner å kjenne etter, hvordan har jeg det, hva føler jeg? Og da kommer vi også inn i landskapet, vi kan begynne å få disse meldingene fra energiverden, for det den usynlige verden som den feminine kraften representerer. Mens yang-kraften, den maskuline, jo denne fysiske verden og alt vi er opptatt av der ute. Ja, for jeg husker du skrev, eller fortalte om et sted, at du hadde faktisk mye kontakt med den feminine kraften på langrenn, når du trente langrenn, og var profesjonell langrennsutøver. Og så faktisk, når du da hoppet over til det vanlige livet, så fikk du en veldig sterk reaksjon, for du var vant til å ha kontakt med den feminine kraften, og plutselig så ble du på en måte revet ut av det, og skulle leve et helt annet liv på helt andre premisser, og du kom inn i hamsterhjulet da, for å si det sånn. Og det var litt brutalt for ditt system. Og det synes jeg var veldig interessant da, å høre om. Ja, kanskje du kan dele litt om det? Ja, så jeg, i de mine 16 år på landslaget, så kan jeg si på en måte at jeg levde på vernet bedrift. For det var lov til å sette, som jeg sier, med flagg i panna Norge på ryggen, så kunne jeg sette verden på hold, fordi vi trener så mye, så vi må kunne slappe av. Og det skjønner på en måte alle. Så jeg hadde fått lov til å være i denne safæren av å oppdage alle disse skapekreftene, og når jeg var veldig sterkt til stede i det, også i Skiriv, og når jeg tippet ut av det, da klarte jeg å justere meg tilbake igjen. Så å starte det vanlige livet, det ble et
da var det veldig mye av dette som hadde vært helt essensielt for det balanserte livet som jeg kunne ha I toppidretten, som jeg løp rett fra. Jeg løp inn på disse, jeg vil kalle det kulturprogrammeringene om hva en kvinne skal være, gjøre, orke, holde, utholde, trøste, alt vi skal være og hvordan dette livet egentlig er. Og da mistet jeg meg selv. Masse fine stunder og mange gode opplevelser I livet mitt likevel, men jeg har hatt et par ganger hvor jeg var cirka så langt unna veggen, hvor behandler hadde sagt at nå hadde du smeltet, hadde ikke vært for at du faktisk har en bra fysikk. Fortsatt, den sitter jo I en del år etter toppidretten. Så jeg har plentefull av erfaringer hvor jeg har gått meg bort fra denne gode balansen og denne nydelige tilstanden hvor jeg har trøblet skikkelig. Og, ja. Og det kanskje derfor du så opptatt av å lære andre om den balansen I dag? Det noe av grunnen, fordi som jeg sa da jeg la opp, så var jeg sånn, jeg var fortsatt veldig sånn nysgjerrig på hva som hadde skjedd, for det var så mye uforklarlig som hadde skjedd. Så reisen begynte jeg var sertifisert coach I 2002 og en indre roterapiutdannelse og mye annet liksom, så jeg har vært nysgjerrig og fulgt denne reisen hele tiden og jeg eier det jeg deler og jeg brenner for ja og vi trenger ikke å ha sånne strevsomme liv med bekymringer og slit vi trenger ikke å leve på den måten og det brenner jeg for å få fram men folk vet ikke nødvendigvis hvem og hva de hvilke fantastiske ressurser vi besitter I kraft av å være mennesker, ha en bevissthet og være koblet til et fantastisk bevissthetsfelt, bare I kraft av å være. Så dette ja, det brenner jeg for å dele, for vi kan leve på helt andre måter og ha det veldig, veldig bra. Med oss selv. Det brenner jo så mye for det at det blir en bok av dette her da. Ja, og det skal vi også komme inn på nå på slutten av intervjuet, og jeg vil bare legge til at I masterklassen så gir du jo også noen øvelser og en PDF med refleksjonsspørsmål og sånne ting, så du gir veldig praktiske også tilnærminger til hvordan vi kan jobbe med det her. For alt jo energi, og en ting å lytte til dette og tenke, ja det høres fornuftig ut, en annen ting jo å praktisere. Så det jo det du legger til rette for da, I masterklassen, så en fantastisk fin klasse, som jeg håper veldig mange får se, Trude. Vi bare si det. Vi håper det, for det å hjelpe folk videre, det til noe som kan være lettere og bedre måter å leve på, noens største gaven. Ja, og du sier jo også I begynnelsen av masterklassen, vil du leve et liv I bekymring og frykt, eller glede og harmoni og entusiasme? Og svaret jo obvious, men hva vi ønsker, men hvordan? Og det handler jo om energier, mye om energier. Men nå skriver du på en bok, veldig lyst til å høre om det nå på tampen av intervjuet, Medaljens innside. Ja, Medaljens innside hva skal jeg si, en selvbiografisk utviklingsbok. Litt sånn, jeg deler mange av historiene fra både skilivet og etterpå, for å tydeliggjøre hva som egentlig foregår her på innsiden. Det har vært ganger hvor jeg har tenkt at journalistene vet ikke hvilke spørsmål de skal stille. De kunne fått så mange svar på mye, men de aner ikke om dette, så de kan ikke stille spørsmålene. Så da jeg var på en skitur på fjellet I 2008 faktisk, og inne I mye av disse temaene, så kom medaljens innside til meg. Du må skrive en bok, Trude, og det skal den hete. Og kommer den. Så det er en bok som går godt og grundig inn I flere av disse temaene som viktige. Hva energier? Hva bevissthet? Hva din medfødte naturlige kraft egentlig? Hvorfor mistet du den? Og hvordan kan du komme tilbake til den? Så der også får man mange spørsmål underveis som kan hjelpe til å se hvor jeg I livet mitt nå? Og ikke minst trekke læring av eget liv. Det jo noe jeg tenker noe av det mest viktige for her vi nå. Da. Det
Og som var riktig for min reise hele tiden, det å lære av det jeg opplever. Så jeg kan bli klokere, få mer innsikter, se større sammenhenger, og med dette så får den også større tilgang til sin egen kraft. Veldig spennende. Jeg gleder meg til å lese den. Og det virker som du har opplevd så mye. Du sier jo at du har opplevd mye uforklarlig, så det så mye mer her. Og du driver med veldig spennende arbeide, altså noen energikoder, så jeg på websiden din. Du har veldig mange felt som du jobber innenfor, og spesielt dette med den feminine og maskuline kraften. Det er fantastisk at du bringer mer oppmerksomhet rundt det, fordi jeg tror det det vi på vei inn i nå, en mer feminin kraft i verden. Da. Er det noe du har lyst til å avslutte med før vi runder av? Ja, jeg kunne gjerne tenke meg å trekke opp det store bildet. Altså, medaljens innside, finn indre balanse og skapekraft, det er, tenker jeg, helt vesentlig i disse tider. Du nevnte noe om å gå med bekymringer og frykt, og jeg har jo dette uttrykket om du vil gå med faith and trust, an experience magic dust, eller om du skal gå med denne frykten og bekymringen. Vi lever i en tid i gedigende endringer, uten tvil. Hvem hadde trodd nå halvannet år etter at, ikke bare Norge stengte, men nasjoner stengte ned, og vi er i dette som urinnvånere, i mange, mange, mange hundre år har spådd om denne tiden, den store oppvåkningen. Og det handler om at vi våkner opp, tenker jeg, bevissthetsmessig og forstår hvem og hva vi faktisk er som mennesker, slik at vi kan gjøre mer bevisste valg, for vi skaper med vår bevissthet. Så hvis vi kommer fra bevisstheten frykt, bekymringer, frustrasjoner, så kommer vi til å fortsette å skape mer av det. Det er ikke til å unngå i forhold til energetiske lover. Men hvis vi velger, og det rå eksempelet er jo den energien jeg ble satt opp på, da jeg i denne visjonen for å klare å vinne VM, men jeg hadde jo allerede jobbet i det feltet med løsninger, hva jeg ville skape, jeg visualiserte, jeg så det er noe om å løfte oss til et liv hvor vi faktisk går an når vi får indre guiding og kobler til hjertet, for å få guiding fra et større bevissthetsfelt som vi alle er av. Da kan vi nemlig leve med tro på oss selv og tillit, for vi får guiding på vårt neste steg. Vi trenger ikke ha planlagt alt og se veien på hvordan alt skal løse seg. Hvordan er et killer-ord som hjernen gjerne vil ha svar på? Men det handler om å koble inn og begynne å leve med de indre ressursene våre fremme, aktive i vår egen hverdag. Og det er fantastisk transformasjon å flytte ut av den gamle fryktbobla. Tusen hjertelig takk, Trude, for et inspirerende intervju. Takk for en fantastisk masterklasse. Og jeg har også lyst til å dele med dere at alle dere som har lyst til å få tilgang til denne masterklassen, så ligger den da på wisdomfromnorth.com/membership. Og klassen er på engelsk, men med norske undertekster. Og Trude er vår hovedlærer i september. Så om du blir medlem i september, kan du også være med på en Q&A med Trude, der hun svarer på dine spørsmål. Tusen takk, Trude. Lykke til med bokskriving, og takk for at du stilte opp i dag. Det var en glede å være her, og jeg har lyst til å si, bli med i den membershipen, fordi det du deler, Jannicke, av lærere, deler stoff som kan bevisstgjøre, som hjelper oss på denne veien i oppvåkningen, det takker jeg deg for det er fantastisk verdifullt. Takk for det. Takk for at dere så på. Masse lys herfra. Ha det bra!